Den glade giver. På kalifen Suleiman ben Abdel el-Maliks tid levde det en mann av Asad-stammen som het Kusayma ben Bishr. Han var kjent for sin store rikdom og gavmildhet. Men etter en tid ble han fattig og måtte ta imot hjelp av dem han tidligere hadde overøst med velgjerninger. De hjalp ham bare en stund, og så gikk de trett av det, og da han merket dette, gikk han inn til sin hustru og sa at hans venner var blitt lei av ham, og derfor hadde han besluttet seg til ikke å forlate huset før han var død. Han stengte porten og viste seg ikke, men levde av det vesle han hadde igjen. Til slutt eide han ingenting mer og visste ikke hva han skulle gjøre. Så hendte det seg at stattholderen i Mesopotamia, som hette Ikrima el-Fayyad er-Rabai, satt i tronsalen, og samtalen kom inn på Kusayma. Ikrima spurte hvordan det stod til med ham, og fikk til svar at han levde i største nød og elendighet og hadde stengt seg inne i sitt hus. «Det er fordi han har vært altfor gavmild», sa Ikrima. «Men hvordan kan det gå til at ingen hjelper ham?» Og da natten kom, la han 4000 dinarer i en pung og red i all hemmelighet til Kusayma, bare fulgt av en pasje. Han steg av utenfor porten, tok pungen fra pasjen og ba ham holde seg langt unna, og så banket han på. Kusayma kom ut og åpnet, og Ikrima ga ham pungen og sa at her hadde han noe å hjelpe seg med. Kusayma tok imot pungen og kjente hvor tung den var. Straks la han den fra seg og holdt Ikrima fast og spurte hvem han var. Ikrima svarte at han ikke ville at han skulle vite det, men Kusayma svarte at han ikke ville slippe ham før han hadde gitt seg til kjenne. Og Ikrima svarte, «Jeg heter den glade giver.» Kusayma ville ha ham til å si mer, men Ikrima ropte «Nei!» og red vekk i natten. Men Kusayma gikk inn til sin hustru og fortalte at Gud hadde sendt dem hjelp. Selv om det bare var dyremmer i pungen, måtte det være mange av dem. Han ba henne tenne lampen, men hun svarte at hun ikke hadde noe å tenne med, og derfor tilbrakte han natten med å la myntene gli gjennom fingrene sine, og han kjente at det var dinarer, men han hadde vondt for å tro at det var sant. Da Ikrima kom hjem, var hans hustru ergerlig fordi han hadde ridd ut alene midt på natten. Slik gjør ikke en guvernør av Mesopotamia uten at han skal besøke en kvinne, mente hun. Ikrima svarte at det ikke var noe slikt som hadde fått ham til å ride ut. Hva kunne grunnen være da, spurte hun. Han svarte at han nettopp var ridd av sted i nattens mulm og mørke for at ingen skulle få vite det. Ja, men jeg må få vite det, sa hun. Han spurte om hun kunne holde tett, og da hun svarte ja, fortalte han henne hva som var foregått. Til slutt spurte han om hun ville han skulle sverge på at det var sant, men hun svarte at det behøvde han ikke. Da morgenen kom, betalte Kusayma sin gjeld og fikk sine saker i orden. Siden dro han til Suleiman ben Abdel el-Malik, som på denne tiden var i Palestina. Kalifen tok ham hjertelig imot og spurte hvorfor han ikke hadde vist seg ved hoffet på så lenge. Kusayma svarte at han hadde hatt vanskeligheter, og kalifen spurte hvorfor han ikke hadde bedt ham om hjelp. «Fordi jeg var syk, alle rettroendes fyrste», svarte Kusayma, og så fortalte han kalifen alt som var skjedd.